så morfar var litt uheldig og kappet av seg 2 av fingrene sine. Synd for han, men da arvet jeg trekkspillet hans til min store glede. Andres sorg, muligens. But here it goes. Tre knotter, men det mer enn nok til å lage litt god stemning. Du har sko med deg, Marius? Ja, det har jeg. Jeg er nok ikke en sånn typisk bonde som er oppe før sola kommer opp for å ta vare på dyra, men de følger min turnus. Så på morgenen, formiddagen, så er det fôring, og så det samme igjen på kvelden. Så får jeg mye god hjelp, da. Vil dere ha litt løvetann, Linda? Se her. Jeg er glad i å være ute og være fysisk aktive. Og jeg tror også det er noe med det der å være ute i naturen som Gud har skapt, for du ser Gud på så mange måter. Når våren kommer og ting begynner å spire og gro, du ser hvor kreative Gud er. I blomster og i trær og i dyr, fugler, lyder. En til? Jeg tror grisene er absolutt mine favoritter, for de kan trikse, og de har en herlig personlighet. Se. Ja, flink! Dette er en veldig sånn fri plass som er åpen for alle som ønsker å komme, og det kommer veldig mye forskjellige folk. 24 лютого я прокинулася від звуковинищувача, і мені здається, що цей звук поділив моє життя на до і після. Перші дні, коли Росія розпочала повномасштабну війну, мій тато пішов захищати нашу країну, він зараз військовий, буває на передовій, а мама з бабусею лишилися в Києві. Вбивають твоїх рідних, зруйновують твій будинок. І наразі я вже більше року в Норвегії. Намагаюся якось будувати тут своє життя. Все. Så det er mange av de som kommer som har opplevd veldig store traumer. I'm fine. Og så er det er mye ungdommer som sliter med angst og depresjon. Sånn, er det for stramt, eller er det greit? Det er greit. Unger som har mistet foreldrene sine til rus, barn som har blitt utsatt for overgrep og mobbing. Kanskje sliter i relasjoner, det kan være samlivsbrudd, det kan være at de ikke har så mye venner. Så kommer de her, og så får de et nytt miljø, en ny vennegjeng. Jeg kan være her og få fri fra vanskelige tanker og sånne ting. Ja, det er jo også å føle seg fri. Jobbe litt ute, dyrke litt. Ja, være med sosialt og være med venner. Jeg vet ikke hvor langt jeg har plantet. Trulig. Ok, likt det. Å nei, er det tomt batteri? Å nei. De kommer her og virkelig blomstrer når de får lov å bruke seg selv og kroppen og kreativiteten og få ut mer energi gjennom å jobbe og leke og være i samspill med andre. Ja.
Jeg har hatt ungdommer som kommer her som på skolen er det kun det slåssing, det knusing av ruter, det våpen, det rus gjerne. Så kommer de her og får lov bare å være her. Han ene sa det en gang at jeg var 100% gangster når jeg kom her. Nå er jeg 60% gangster og 40% bonde. Og så fikk jeg en jobb som gjorde at jeg flyttet her til Øy og Karmøy. Og da brukte jeg veldig mye av fritiden min på å være sammen med ungdommer. Bli kjent med de og oppsøke de og bruke tid. Og en dag så kjørte vi forbi her jeg sitter nå, et småbruk som var til salgs. Og jeg bare begynte å drømme og tenke over, tenk å ha en sånn plass der ungdommer kan komme og mekke og snekre, boltre seg, kjenne på frihet, trygghet, at det er voksne til stede som ønsker å bruke tid med dem. Men der de får lov å utfolde seg og utfordre seg, være ute, møte nye mennesker. Så opplevde jeg at Gud sa at du skal be over de 2 år. Og for meg er det ganske lenge. Jeg er ikke en veldig tålmodig person. Så det også ble en sånn bekreftelse på at dette er faktisk noe jeg tror Gud ønsker for meg også. Og i løpet av de 2 årene så hadde jeg med meg mye ungdommer og venner inn på denne plassen mens det lå ute for salg og ikke ble solgt. Vi var her og ba for plassen, vi var her og kikket, vi var her og drømte om hva vi kunne finne på. Yay! Hva fant jeg mus? Oi, det er bare hodet. Jeg tror nabokatten har vært her og fikset seg mat. Jeg har fått en veldig tydelig trosgave og har nok ikke mye frykt. Men den dagen jeg skulle skrive under på papirene på at jeg skulle kjøpe gården, da kjente jeg skikkelig på sånn frykt. Hvorfor gjør du dette, Margrit? Hvorfor legger du ned hele livet ditt? Kan du ikke bare leve det enkle livet og bry deg om deg selv? For det koster å leve sånn som jeg gjør. Men jeg visste samtidig, som jeg kjente på de følelsene, at det er jo dette jeg vil gjøre. Jeg ønsker jo å leve for Gud, og jeg vet at det er det som er det virkelige livet. Vil du si ha det til grisene, så kjører vi. Nå skal vi kjøre litt rundt og plukke opp en jentegjeng. Så det er litt norske, syriske, kurdiske, folk fra Eritrea. Noen kristne og noen muslimske. Det har vi cirka annenhver onsdag. Og der kommer Maria! Hei! Hallo! Jeg elsker folk, og jeg elsker når folk kommer sammen, gjerne. Kjekt! Forskjellige typer mennesker fra forskjellige kulturer og forskjellige alder, og det får jeg oppleve veldig mye av her. Jeg skulle egentlig jobbe med sånn presentasjongreier, men... When I wake up, yeah, I know I'm gonna be a man who wakes up next to you. Yeah, I know I'm gonna be the man who goes along with you. And I will walk 500 miles, and I will walk 500 more just to be the man who walks 1,000 miles to follow. Ja, sant? Det er sjukt. Hvem bruker så lang tid? Hvem har Bibelen? Jeg trenger både det der dype, relasjonelle, gode samtaler, gode relasjoner. For det er mine venner, det er min familie, det er mine naboer. Vi kommer veldig tett på hverandre. En kan snakke sammen, en kan snakke om ting som er vanskelig.
Ok, du går først da. Men så er det også et fokus på at vi skal ha det kjekt sammen. Vi skal finne på ting, vi skal være ute. Og den kombinasjonen er veldig fin. Men vi lever livet sammen, vi spiser gjerne sammen, vi finner på ting sammen, og det foregår gjerne over flere dager, veker, måneder. Og vi bygger egentlig, det er vennskap og relasjoner som er fokuset. Så om de skulle vokse ut av de aktivitetene så vokser ikke, altså relasjonen fortsatt der i bånd. Ok, samme som du gjorde. En til av de var perfekte. Jeg har mange tenåringsjenter som jeg ble kjent med når de var 14-15 år. Som nå er over 20 år, og relasjonen er der fortsatt. De kommer fortsatt her når de har juleferie, og svinger innom når de har fått billappen. Rolig, tantesør! Det synes jeg er veldig fint, at det er en sånn livslang ting. Veldig mange ser på det livet jeg lever og sier igjen at jeg lever veldig radikalt, og de kunne aldri gjort det samme. Men det jeg holder på med er egentlig veldig basic. Det er helt nede på der. Det er veldig hverdag. Det handler om å møte folk med nestekjærlighet. Det handler om en kopp kaffe, en klem, lytte til folk, sette seg ned, ha tid til mennesker, koble folk sammen. Og det tror jeg er noe alle kan gjerne ikke at det skal se ut som dette, men det mennesker trenger er å bli sett, å bli heiet på, å bli lyttet til. Kanskje et måltid, kanskje en seng av og til. Men det er de der små, enkle tingene som jeg tror Jesus også gikk rundt og gjorde. Møtte folk, hadde tid til folk, hadde tid til å stoppe opp, si hei til naboen. Ja. Skal han bade? Nei, jeg har bare boblebadet. Det er 6000 flere. Jeg holder på det, jeg har aldri gjort det før. Fått det med andunger. Ja, det blir spennende om det kommer noe. Ja, det kommer. Men har du lagt egg ennå? Nei, må bli paret først. Så min venn Jan, han kommer ofte innom og hjelper litt til på gården. Han er selvutnevnt vaktmester, og plutselig så er malehjert i blått og oransje. Jeg malte det her på natta, mens du går vekke. Og det der vennene dine. Og så er ungdommene veldig glad i deg også. De synes du er morsom, og det er du jo. Jeg er ærlig. Ærlige. Altså har du et godt hjerte. Hæ? Du har et godt hjerte. Hvor får du det fra? Du har det fra mor di. Ja. Ja. Han er en veldig snill mann. Som er glad i dyr og glad i folk. Nå skal vi på besøk til en muslimsk familie, en vennefamilie av meg, som jeg ble kjent med for et par måneder siden, når de hadde nylig kommet til Norge. De elsker besøk og er supersosiale, og en sånn bonus syrisk familie, kurdiske, som har en veldig spesiell historie. De er så søte. Vet de at det kommer 5 stykker? Ja, det er nå. De er litt sånn generte i starten. Ja. Jeg har med meg Er du frisk? Ja. Ja, det er bra. Hei. Salam alaikum. Alaikum salam. Hei. Hallo. Det er lenge siden. Hallo. Så har jeg med vennen min Anita. Anita? Ja. Tår også. Trine, på håret. Takk. Pappa? Nei, venner min. Mye venner, ja. Jeg tror at det å følge Jesus, det er noe du gjør hele veka. Det er noe du gjør på jobb, det er noe du gjør på fritida, det er noe du gjør i møte med alle mennesker du treffer.
Og jeg tror at det noe alle lengter etter. أنا بالليل نايمة شفت أجا صوت الرصاصة خفت وجوزي مو بالبيت جوزي بالعراق قباني هيرو غمجينا دشا وتلاش بخوينا هربت كسرت رجلي ورجلي مكسورة وأنا أهرب يعني عم أهرب مع داعش وداعش تركض ورانا وأجا صوت الرصاصة نحن خايفين كتير يعني Esri cavandı barine ah kubani Jivani ve çekra girin rehtubun bayir işkirin هربنا لحدود تركيا نحن وقفنا وبعدين وتركيا كمان تضربنا لأهلنا وداعش تضربنا لأهلنا في كتير عالم ميتين هيك قدامي وأنا حميت أولادي حطيت كل أولادي على حضني وتركت فلوسنا ومالنا وهربنا بدون ثياب وبدون شيء وبدون ايش اسمه حزان يعني وهيك هربنا Gelime yekdengi bankin biji her du izin şervan وقت نحن اجينا لهون وحيدين ما شفتوا كل احد ونحن لحالنا بهذا البيت وشي وشفت بابنا على مدق لبابنا ونحن فتحت باب شفت لينو رفقاتنا اجا لعنا وهي فرحنا لألي ولأولادي كتير ونحن عم بضحك سميل يعني وجابوا غراض وبوتيتا وحزان وهيك شغلات جابوا اجا لعنا يعني اللي كدان واللي بالله حبيبتي مساي Dilan Hjärta. Snacka Dilan Skal du danse? Jeg kan gi mennesker mange ting, men jeg tror det beste jeg kan gi dem er en relasjon med Jesus. Hvis de ikke vil ha det, så har jeg fortsatt ting jeg kan tilby dem, men jeg tror den friheten og freden som han kan gi, er det beste jeg kan gi. Og den kan jeg gi på helt hverdagslige måter. العنب العشير والعن والعن العنب الخلفش والعن والعن ضب صدرك يولي هو ليش العن 1, 2, 3, 4, 5, 6 Veldig mange som gjerne har vært tydelige på at de ikke tror på Jesus. Så kommer de her, og så får man likevel gode samtaler om det, for det er på en sånn hverdagslig måte. Det er ikke noe skummelt med det. Men i relasjoner vi møter, så kan en snakke om liv, og så kan en snakke om tro, og så begynner ting å skje da. Ok, i dag så skal vi snakke litt om identitet. Vi skal se litt på hva slags identitet vi får når vi følger Jesus. Og så skal vi se litt hva alle sier om seg selv. Så vi skal gå litt inn på for de forskjellige tingene. I Koranen så står det at mennesker, de må jobbe seg opp til Allah. Ja? At det får gjøre gode gjerninger, så liksom går de sånn, gjør de en bra gjerning, så klatrer de på stigen. Ikke sant? Jo. Ok. Men med kristne så er det sånn, Gud han legger det oppe der. Gud liksom sendte Jesus for å liksom, han døde jo på korset, for at vi slapp å på en måte fortjene oss til å komme til himmelen eller være med han. Ok, jenter. Det vi skal gjøre nå, vi tar en sånn popcorn-takkebønn. Jeg tror at det som Gud kaller deg inn i, gjør deg også avhengig av han. Jeg har gått fra å tro på det som står i Bibelen, og lese om det, til å få lov å gå i det og oppleve det. Det har jo gjort noe med troen min. Det har gått fra faktisk at det har vært mer en hovedting til en hjerteting, eller ut i hender og bein, at jeg ser at det stemmer jo det som står i Bibelen. Jeg får oppleve det.
At du skal ha Mali i barnehagen, at han skal stoppe og trenge å grue seg å gå til barnehagen. At han skal få det bra i barnehagen, gleder seg til å gå i barnehagen. Jeg gikk fra å leve storbylivet, hadde det vanvittig kjekt, masse gode venner. Egentlig levde ganske egoistisk, gjorde det jeg ville, det jeg syntes var kjekt. Og så kom det til et punkt der jeg var sånn der, er det dette som er meningen med livet? Å bare leve for deg selv, bare ha det kjekt. Jeg følte ikke jeg fikk brukt meg selv og mine utrustninger. Og når jeg begynte å be bønnen, Gud, send meg en plass du kan bruke meg. Samme hvor, bare send meg en plass du kan bruke meg. Det var da det virkelige livet sammen med Gud startet. Det var da han begynte å peke meg i en retning, gi meg hjerter for type mennesker, plasser. Jeg har alltid likt Jeg vil gi deg og Herre min lovsang veldig godt. Det er en sang som beskriver det å ære Gud med livet og med hverdagen. Og i gode og i onde dager så ønsker han å gi livet sitt til Gud med alt det innebærer. Og takke han for at han viser nåde og kjærlighet uten grenser. Jeg tror at Gud er en Gud som kjenner meg og elsker meg, som sendte sin egen sønn Jesus for å offre sitt liv for meg. Alt jeg har er en gave fra Gud, og det å kunne få lov å være med å gi det videre til andre mennesker, at de også kan få oppleve det og oppdage det og se det, det er det mest meningsfulle og det beste livet jeg kan leve.